har levd salamandere i millioner av år. Nære slektninger av salamanderen dukket opp for over 300 millioner år siden. Hvis du fantaserer at du har gått tilbake i tid, har du gått 2 millioner år tilbake for hvert eneste skritt du gikk fra det ensomme øret på Staur. Du har gått 300 millioner år tilbake i tid, til den tiden da krypdyrene ble til og krøp opp fra havet, muligens akkurat her. Skyggen, i sumpen, i mudderet, i vannet og i smutthull med sine lange, fuktige kropper. Vi mennesker ligner på salamanderne mi. Vi har lange, tynne kropper, armer og fingre som dem. Vi er ikke noen søte pelsdyr, vi. Sånne pelsdyr som vi liker å kjæle med. Nei, vi er hårløse og nakne som salamanderen. Salamanderen er ekkel, sier du? Bare et nakendyr, akkurat som deg. Vi er faktisk salamanderens største fiende. Vi fjerner dammer, gjørme, skygge og sump. Salamanderen værer livsfare. Salamanderen gjemmer seg for oss. For vi er dyret med det store hodet. Det store hodet med ører som ikke lytter, som rydder og utrydder. Høre eller se en salamander. Salamanderen var her først. Tenk alt det salamanderen vet. Tenk alt det den arten har vært med på.
vulkaner, jordskjelv, jordskorpen revnet, delte seg opp og ble til våre verdensdeler. Det tippet, det krasjet, det oste, det var så vilt. Vi er nykommere på denne kloden, vi. Er det derfor vi er så redde for det ville? En del av hjernen vår, reptilhjernen, er veldig lik på salamanderens hjerne. Og reptilhjernen er temmelig vill. Den styrer driftene våre. Og reptilhjernen din får deg til å reagere lynraskt. Redde deg unna ildebrann, en skarp kniv, kollisjoner, en rovdyrkjeft. Helt instinktivt, uten å tenke deg om. Instinkt for overlevelse har reptilhjernen din, som du har arvet av salamanderen. Det finnes egenskaper hos salamanderen vi bare kan drømme om å få. Egenskaper vi misunner den dypt. For mister salamanderen et bein, svysj, så vokser beinet ut igjen. Helt uten et arr. Deler av hjernen og hjertet kan til og med vokse ut igjen. Alle kroppsdeler, unntatt hodet og kjønnsorgan, kan salamanderen fornye. Det hadde vært noe det. Prinseller reparerer muskler utgjent på mennesker også. Pågår mot i kroppen. Prinseller har alskan sykdommer reparerer muskler. Salamanderen selger armer og bein. Og utgjent på mennesker masse dopamin. Pågår mot i kroppen. Helbreder seg selv. Vitenskapen knekker koden. Vitenskapen knekker koden. Vitenskapen knekker koden. Pågår mot i kroppen. Armer og bein. Salamanderens hemmelighet prøver menneskene å få tak på. Det tenkes og forskes. Vi leter og prøver og feiler. Det spraker i hoder. Og mens du står her og lytter, raser vitenskapen så fort den bare kan fremover for å forstå med menneskets store, lysende hode salamanderens fantastiske kropp. Har salamanderen magiske evner? Den kan jo til og med helbrede seg selv for livsfarlige sykdommer. Enda mer kan salamanderen. Den kryper ut av seg selv. Den kryper ut av sitt gode skinn. Den skifter hud. Den fornyer seg. Og huden kan du finne her. Og på andre fuktige, mørke og skyggefulle steder. Hold on.
Prøver den å lære oss noe om dette også? Om dette å gå ut av sitt gode skinn? Om å forlate seg selv? Om å bevege seg litt mer hudløst rundt i verden? Salamanderen kan så mange overlevelsestriks at det nesten er rart at den får til å dø. Allikevel er den utrydningstruet. Den må ha både vann til egglegging og et vinterhi på land. Derfor er den så veldig sårbar. Så sårbar at mennesker har begynt å engste seg for at salamanderen skal dø ut. For mister vi den, mister vi også en stor og vill hemmelighet. En uløst gåte fra urtiden. Den selvhelbredende salamandergåten. Hvis vi er helt stille, kan vi kanskje høre dem ennå. De bor her, i gjørma, i bytten, i skogen, under jord. Synd om salamanderen må dø ut akkurat her. Som er så befriende gøy og alvorlig storslagent å tenke på. Tenk deg tilbake til den tiden da du selv krøp opp fra havet og fikk lunger, armer, fingre, ben, en langstrakt naken kropp og reptilhjernen din. Bruk den. Bruk reptilhjernen din, som du har arvet av salamanderen, og gjør det vått og klissete, gjørmete, vilt, surklende, saftig og levelig for deg og din slektning, salamanderen.